Hei, bittens. Sofie, lyst på russekort? Her er meg. Vær så god. Du tar den, og så tar jeg den. Der. Der er du. Der. Jeg heter Katrine ØH, og velkommen til min kanal. I dag så skal jeg fortelle og vise litt hvordan jeg pynter min russedress. Jeg er da russ i år, i 2020, så min russedress bestilte jeg fra russeservice.no. Men du kan også bestille for russedress. Så denne videoen er da for deg som er kommende russ, eller for deg som er like sent som meg og pynter russedressen nå. Så, hva er det som kommer i denne her pakken? Det er litt spennende, fordi jeg var så excited når jeg fikk pakken min. Jeg måtte faktisk bytte selve dressen, siden den var litt for stor. Men nå har jeg fått tak i denne russedressen, som er heldrest jente performance fitted. Den ser da sånn ut. Den er veldig fin. Så synes jeg er så stille at det står performance her. Ser hele her er beina, og så kan du knyte den nederst der. Og så er den litt sånn lomme, så har du også til å ha korten din i. Og så kan dere få lov til å se på russekortet mitt. Ok, kom inn da. Der ja! Sånn, ja. I den pakningen så ligger det da en russelue, så kan du presse de forskjellige knutene på russelue. Fløyta ser sånn ut. Skikkelig stilig. Og så er det til og med korkåpner på den. Så får du med skikkelig stilige sko som ligner litt på Converse. I russepakken så får du tak i denne her jakkegenseren-ish. Veldig fin farge. Jeg likte den. Og så holder den varm og god. Er det også med en caps. Jeg kler ikke så sjukt capser egentlig da. Jeg tenker sånn gratis er gratis. Fordi du får den med i pakken, ikke sant? Og så får du noen solbriller med. Får du, ja, med deg en tusj. Jeg bestilte da en pakke, som det ser her, fra russeservice, med 600 kort. Det er ganske mange oppi her. Jeg vet ikke hvor mange jeg får brukt opp, men det blir gøy å dele ut da. Og patches! Det er utrolig gøy å kunne ha på russedressen som pynter opp. Så jeg valgte da disse her bokstavene med leopardmønster. Det var sjukt fint, synes jeg, og jeg er veldig glad i det mønstret. Så passet perfekt. Kjøpte en sånn her. Det var en løve. Jeg er veldig glad i løver. De er så majestetiske og veldig symbolske. Og som du ser på russekortet mitt, så er det Kiara, ikke Simba. Men det er Kiara som er liksom under hodet mitt. Jeg kjøpte en patch, og det er denne her hvite duen. Due, det symboliserer jo fred. Nei er nei. Voldtekt er liksom sex uten samtykke. Viktig å holde det. En sløyfe med fra Barnekreftforeningen. Og i pakken så ligger også en kondom og en RFSU. Som dere ser så har ikke jeg akkurat de meste patchene. Men det er fordi at jeg tenkte også å skrive ut en del patches. Her har vi fra Claes Olsen. Så skal jeg også vise dere at det er lurt å liksom planlegge litt først hvordan du har lyst til å ha russedressen din og hva du har lyst til å ha på den. Der kjører vi jo på. Så da er det bare å starte og så drive og dekorere. Jeg tenker at jeg først skal finne ut litt hvordan navnet skal være da. Jeg valgte å bruke Katrine ØH, fordi at jeg heter jo Katrine, og jeg hadde lyst til å ha med begge etternavnene mine. Disse arkene her, det er A4-ark fra Claes Olsen. Det er lurt å måle cirka størrelsen bildet skal være ut fra vanlige A4-ark. Det er da lettere å overføre på et Word-dokument. Kjører på, se meg ikke tilbake. Hva kommer til å hende nå? Kjører på, kommer ikke til å angre. Langt fra toppen til nå. Starter i perfekt harmoni. Selja Thomas vil gitt meg 10 av 10. Kurven står i flamme, vi skal rive hele stedet. Jeg danser best når jeg er full, og du vet det.
Perfect. Det kan kanskje være litt større. Den også. Eller nei, det passer egentlig ganske bra. Ja, supert. Sånn, da er vi klare til å skrive ut. Og her har vi da strykepapirene, hvor det er en blank side og en rutete side. Jeg legger motivet på den blanke siden. Noen plasser så må du vende om, men jeg tok og testet det ut, og da fant jeg ut at man bare kunne ha det riktig vei. Sånn, da kan vi begynne å starte å stryke. Da begynner vi først med bokstavene. Da er det viktig å ha med bakpapir, som du kan legge over bokstavene. Sånn, 1 minutt cirka, for at det skal sitte godt nok. Ja. Gutta er klare, nå kjører vi. Fyller opp glasset med noe brennevin. Dette sigaretter, mulig kokain. Stedet er stappfullt av medisin. Gutta var på sopptur og levde livet. På helt bås og kom politiet. Så ble hele gjengen låst inne i et fengsel, men det er ikke så ille. Alle sammen vet hvem som kommer nå. Lock up, kjører og vi får det på. Bitchene vil ha med, men Fy søren, det var skikkelig fin. Au! Da er det jo Katrine ØH. Det er ikke så mange som egentlig har etternavnet og fornavnet, men jeg tenkte det var litt utradisjonelt. Supert. Skal vi gå videre? Bitchene vil ha med, men jeg lar det gå. Lock up. Selv om disse ser ut som at de sitter ganske godt nå, så kommer de til å falle ganske fort av. Så det som er veldig lurt er å sy rundt på kantene. Disse ble veldig fine. Cruiser inn i fengselen med limousin. Lommene er stappet med medisin. Legger et egg i noen andre steder. Fyrer en J og tar over stedet. Går opp til direktøren med en samme machete. Nå er alle voksne på ferie. Alle sammen vet hvem som kommer nå. Lock up, kjører og vi får det på. Bitchene vil ha med, men jeg lar det gå. Alle damer vil, ikke mange damer får. Alle sammen vet hvem som kommer nå. Lock up, kjører og vi får det på. Bitchene vil ha med, men jeg lar det gå. Dette her er Lydia. Hun ba og trygla på sine knær til jeg skulle velge et bilde av henne og ha på russebuksa mi. Så snill som jeg er, så selvfølgelig så sa jeg jo ja. Jeg måtte ikke favoritisere da, så jeg har tatt med en del av mine venner. Her har du de. Nå skal vi klippe de ut. 1, 2, 3. Litt å fortelle om de personlige patchene. Dette her er da mittens. Hun er noe av det viktigste jeg har. Jeg vil dedikere all min tid til henne. Vi fant henne faktisk. Hun er jo 11 år. I 2008 så hoppet meg og venninne på trampolinen, og så mjøva det noe under trampolinen, og det var faktisk en liten kattunge på 2 uker gammel. Fant vi ut til slutt at hun hadde faktisk ingen eier. Om hun har blitt sluppet ut, eller om hun var villkatt, det vet vi ikke helt. Men vi beholdt henne i hvert fall, og nå har hun vært hos oss. Så henne skal jeg ha på ryggen da. Dette her er en musikkjoke som jeg fant på dette så helt tilfeldig, men det er så sjukt sammentreff. Sorry I'm late, I couldn't find my key. Det er sjukt morsomt, fordi jeg er så utrolig treig og vet hva jeg skal gjøre. Så denne her kan være veldig relaterbar for min del. Og så er det jo musikkrelatert, så den passer veldig godt til meg. Jeg er veldig glad i spagetti og kjøttdeig. Det er yndlingsmaten min, så jeg kunne spist den hver dag hvis jeg ville. Dette her er Spotify min. De fleste har Snapchat, men jeg er jo sånn som legger ut på Spotify vet du, og lager musikk. Så jeg ønsker at måten du kan kontakte meg på er Spotify. Så det er bare å følge, altså. Noe jeg skal under der midten her, det er dette bildet fra julen 2019, hvor det er bildet av mamma, pappa, Bruno, Maja, Kimi, Mittens og meg. Ja, det er betydningsfullt for meg, fordi jeg er jo evig glad i familien min. Så den skal ha en plass på russebuksa mi, faktisk.
på russebuksa mi. Jeg følte for det. Det beskriver litt meg da, at jeg er veldig som familieskjær og venneskjær. Det her vennene mine var i bursdagen min i 2019. Jeg har bursdag 28. september, sjukt herlige venner, og jeg bare setter veldig stor pris på det. Og pris på at du vil se på, selvfølgelig. Så har vi da fra Rådevang, Sunniva og Grenette, som har lyst til også å være på en kjøretur. Der står det NRK. Alle burde sjekke ut Rådevang. Dette er tro, håp og kjærlighet. Jeg er veldig glad i disse her tegnene, fordi det betyr mye for meg. Sterke tegn, betydningsfullt. Mais! Denne her skal jeg faktisk ha sånn her, for da kan jeg liksom... Og jeg kommer ofte med en maisboks i hånda. Jeg er med i styrekrusen, hvor jeg er aksjonsleder. Jeg samler inn penger. Jeg skal da klistre på krusen på en av dem sine patcher. Dette her er en clipboard. Jeg må jo både ha noe for skuespill og musikk. Det hadde jeg lyst til. Og action! Jo, så skal vi stryke på det. Pass. Ok, så den burde opp på der. Sånn. Nå skal jeg stryke hviten alle sammen. Ok, er vi klare? Nei, herlighet, det der føltes mye tyngre enn... Nei, dette er ikke mittens. Ok, greit. Det er bare et bilde av mittens. Før man tar også legge på stryker, så må man huske også å ta av rutene bak. Voila! Å, det var så blankt og fint. Ok, er vi klare? 1, 2, 3, 4. Å, det ser slekt ut egentlig. Å, så fin! Se på det. Å, se på det. Fint. Se på mine vakre venner. Flotte familie. Og min herligste mittens. Ikke hva som heter. Wow. Da kan jeg spise mais når som helst når jeg vil. Hvis dere ser i bildet der, så er det fra en sang som jeg nylig har lagt ut, som heter Battles. Og den er av Katrine ØH, så dere kan høre på hvis dere har lyst til det. Jeg tror jeg kanskje legger den i beskrivelsen. Der er vi spagettien min. Nå skal jeg stryke dere noter. Så søt. Skal jeg her på låret. Og action. Her skal jeg ta foran og venstre lomme. Bam. Jeg er klare til å ta på rystdressen. Wow, se på det! Sånn, da skal vi bare ta med dere ut, og skal vise dressen helt ordentlig.
Tusen hjertelig takk for at du så på videoen min. Det har vært veldig gøy å bruke tid med dere. Og jeg håper at du får en kjempefin dag videre, og kos deg masse. Gjerne lik og subscribe, og del, og kommenter på denne videoen når du var russ. Det vil jeg gjerne vite, det er veldig gøy. Og hva du for eksempel ble kalt. Jeg ble kalt popcorn. Så da er det bare å kommentere i vei. Jeg vil gjerne takke de jeg fikk bruke sangen av. Remo Munkeboe, Ringnes Ronny og Naked Koala, remix av Kadrian. Følg meg gjerne på mine sosiale medier. Ha en kjempefantastisk fin dag videre, og stor klem fra meg. Ha det!